Oh yeah, 12 Realms, et spill som jeg ble veldig fascinert av da jeg først så det, fordi det samarbeidsspill. Det i en fantasyverden som ikke ulik de typiske historiene vi hører som små. Og det veldig flotte farger og veldig fine illustrasjoner. Så det var liksom top notch. Så da jeg åpnet esker, så ble jeg litt sjokkert at jeg så ikke 12 Realms, eller 12 riker. Jeg så 4 riker. Litt skuffet, men ok, jeg skjønner jo, det vil komme utvidelse senere, så kanskje det vil hjelpe litt på såret da, som et plaster. Men litt sånn skuffet begynnelse. Men ok, hvordan funker spillet i seg selv? Er det bra? Hello. Ja, la oss finne ut hvordan vi spiller spillet her. La oss finne ut hvordan vi spiller. Skal vi se... Sette... Oi, det var litt rot. Oi, ok. Ok, ja, greit. Ok, oi, det var en lang liste med kickstarte folk. Ok, reglene er... Det virker tydelige. La oss spille det da, så ser vi. Oppsett av spillet, og hvor du kommer i gang. Det ganske godt å vite. Du velger antall riker avhengig av mange spillere du har. Hvis du 5 eller 6 spillere, så spiller du med 4 riker. Eller så spiller du med 3, 2 eller 1. Deretter. Pengene er kaffe, tom plastikk. Det skal nevnes at jeg har ikke Kickstarter-utgaven, jeg har den som ble solgt i butikken etterkant. Og komponentene er greie, de får så vidt da, det er det. Det er bare litt sånn knotet til å fikle til å finne fram alle de riktige brikkene, men når det først er sortert, så er det greit, det er så oversiktlig. Hver spiller velger da hver sin superhelt, eller ikke superhelt, men figur. Og det er mange figurer å velge mellom. Og hver figur har da sitt opphav i et eller annet form for eventyr. Og disse rikene her er da i forskjellige eventyr. For eksempel her har du noen piratgeier, og her har du feier, og der har du Robin Hood-ish. Men vi har da Jeanne d'Arc, som er en eventyrfigur. Lille rød hette, snøhvit, Sugar Plum Fairy, aner ikke hvem det er. Nøtteknekkeren, Robin Hood, Siegfried og D'Artagnan. Dette er da heltene du kan få i grunnspillet, og det kommer flere. Og... hæ? Hva er dette for noe? Spillerbrettene har en sånn merkelig symbologi her nede. Jeg vet ikke helt hva de betyr. Få sjekke reglene da, og så finne ut av det. Det kan ikke være så vanskelig vel. Ah ja, så greit da. På baksiden av reglene så står jo alle det tegnet forklart. Det er jo fortsatt greit. Og ok, litt mange da, men vi kommer oss gjennom det. Etter vi har valgt heltene våre, så kan vi sette dem inn i byene på den valgfrie stadsdelen vårt. Så jeg tror vi kan velge hver sammen på flere, det vet jeg ikke. Og sånn begynner lidelsen med spillet. Ok, vet du hva? De detaljene du nettopp så, la oss gå litt nærmere inn på dem. Husker du ikonene på baksiden av reglene? Ok, la oss kjøpe noen kort. Her har vi da Horse. Det har da et ildsymbol. Blå piler med 2-tall, rødt ikon der, og noe rødt der koster tydeligvis 1 mynt. Kombinasjonen av disse, lykke til å finne ut av det. Så har vi den da. Vi så jo det ikonet tidligere alene, og så det alene, men ikke med tallet der. Og hva betyr kombinasjonen her for noe? Aner ikke. Samme igjen. Altså her ja, her har vi faktisk en ild igjen med en H til 2 forskjellige skjold. Ok. Det er så mye kombinasjoner av kort her, og det er umulig å finne ut hva disse betyr. Her har vi da, ild kan ikke brukes der, pluss 3 mynter. Her da? Nei. Disse kortene her, det finnes ingen oppsummerte regler i spillet på hvordan det er. Du må lett og slett gå på internett og finne det selv, og heldigvis har designeren selv lagt en liste ut over hva de forskjellige kortene betyr. Ikonen i grafien nede til venstre der kan du kaste. Den er ikke nevnt engang. Nei, det er grusomt. Spillet kommer med 2 typer rubrikker som viser hvor mange actions du har i løpet av en tur. Så du kan bevege deg, du kan bruke magi, og du kan bruke en annen magi. Det er 2 typer, men spillet forteller ikke hva forskjellen på hva de er for noe. Noen sier at ja, du får blå brikker, mens andre ganger får du røde brikker. Hva er forskjellen? Jeg finner ikke ut av det i det hele tatt. Jeg er veldig glad i helter med forskjellige egenskaper. Så her har vi da Snøhvit og Robin Hood, for eksempel.
Robin Hood, han har 1, 2, 3, 4, 5, 6 action points hver runde, altså får han litt rabatt på å bevege seg når han skal bevege seg. Mens Snøhvit, hun har da 8 handlinger. Men, legg merke til, gull. Gull er det du bruker til å kjøpe ting med, og uten gull så kommer du ikke langt. Hun her har da en gull å bruke hver eneste runde, mens han her, han får ikke en gull hver eneste runde. Men han kan offre 2 vinger for å få en gull. Og da har han bare 4 actions igjen, plutselig. Og så har du en annen helt som får 2 gull per runde, og han er... balansen her mellom de helterne er forferdelig. Det er, noen helter er vanvittig gode. Du kan kjøpe masse rustning og masse våpen, som det er det du trenger for å vinne spillet. Eller du kan være Robin Hood som ikke hjelper noen ting. Men ok, du kommer for å se spillet, og spillet i seg selv er veldig enkelt det også. Det er så abstrakt som du egentlig kan få det, og så bare legger du på et tema oppå det. Alle disse brikkene her, det representerer bare ting du trenger for å slå dem. De har bare et ikon på seg. Noen helter, eller noen fiender, beklager, har da spesielle egenskaper du må gjøre for å slå dem, eller noe som skjer når du dreper dem. Det står på kortet. Men kortene, de stokkes inn når det er tom for bunken igjen, og da vet du, da må du huske egenskapen på disse helterne, for de står ikke noe annet sted i reglene. Nei, så du må rett og slett grave i enten en discard eller ikke, for å finne det kortet med den spesielle egenskapen, og så ikke minst må du huske det, for det er ingenting på disse brikkene som tilsier at husk, nå er det noen spesielle regler som skjer. Nei, de er ikke det! Men, spill er enkelt nok. For å sette fiender på brettet, så trekker du visst antall kort utifra hva antall spiller du er. Og så havner det fiender på de forskjellige områdene, og det triller du ved hjelp av en terning da, som sier hvilket område de kommer. Svarte fiender havner alltid på det svarte brettet, og rosa på det rosa, og så videre, så videre. Så det er veldig enkelt. For å bekjempe den sjette her da, så må du først bruke bevegelsepoeng for altså en talent, en sånn med vinger på, for å bevege deg inn dit. Deretter så kan du bruke en sånn med stjerne på, eller andre matchingsymboler som matcher her, for å bekjempe brikken og legge tilbake til der den kommer fra, sånn at den kan komme tilbake senere. For hver, i slutten av runden, en hel runde rundt bordet, for hver fiende som gjenstår på brettet, så vil trusselnivået øke på brettet her, frem til den kommer til 7, og da har du en mini-expansion som sier at da må du ha inn et sånt stort slott, som det her, som havner inn, som du beseier slottet før du kan beseire fienden selv, altså bossen. Hvis den kommer til 16, da dukker bossen opp, og det er først da du begynner å slåss mot det. Så der kommer det andre problemet mitt. Hvis laget gjør det bra, du holder fienden unna, veldig greit, så går aldri trusselnivåene opp. Det holder seg lavt. Bossen kommer ikke. Vinner du da? Nei. Nei, du må faktisk, sånn rent tematisk som det, du må oppfostre bossen. Du må få han fram med vilje, og så kan du ta han. Yay! Og etter du tatt han, så blir det lettere også, for da er det færre fiender å bry seg om. Yay! Det skaffet jeg spillet her, så var jeg ganske sikker at jeg kom til å like det. Jeg hadde lest om det før, på Kickstarteren blant annet, og at det har fått ganske grei anmeldelse på nettet også. Når jeg fikk til spillet da, så gikk jeg først til å malte figurerne. Det var det første jeg ville gjøre, for jeg ville ha min første opplevelse til å på en måte inneholde de malte figurerne som jeg så på Kickstarteren. Og når de kom gråe i boksen, så var det litt sånn, jeg må jo male dem først. Ja, sikkert bra. Og så kom jeg til spillet, og spillet er helt ok. Det er absolutt ikke noe galt med spill i seg selv, annet enn det som jeg nevnte med hvis du gjør det for godt. Men det er så mye galt med reglene i spillet, og det er så skikkelig irriterende å ikke få til noe du vil, fordi du ikke vet hva noe betyr. Og så etter hvert så sitter du bare og trekker kort, og legger brikker, og flytter deg, og fjerner brikker. Alt er veldig, veldig mekanisk. Det er ikke noe, sånn her, noe som er smartere å gjøre enn annet. Veldig mye er opplagt av hva som gjøres. Og jeg føler at temaet forsvinner helt ifra spillet. Dette er ikke et knitsierspill. Absolutt. Så når jeg vil ha et spill med tema, som et samarbeidsspill, som 12 Realms, med fantastisk grafikk, fantastiske figurer og veldig flotte farger og komponenter, så blir jeg skikkelig skuffet når spillet i seg selv ikke er noe mer enn... Ja, det er ikke noe mer enn... Jeg kan ikke anbefale 12 Realms, det kan ikke det. Jeg skjønner ikke hvorfor egentlig folk snakker så flott om det, for det skjer ingenting i det spillet her. Det er tamt, det er tørt. Og det er veldig abstrakt, og det likte jeg ikke med et temaspill. Så ok, det er en tommel ned, 12 Realms.
Jeg har sett på den nye utvisningen som kommer også, og den legger til nye realms, men den endrer ikke noe fundamentalt med spillet. Så. For meg er dette et stort minus, og nei, styr under. Men Erik, takk for at du så på. Jeg håper jeg ser deg igjen I neste episode av Brettspill med Takas.